Herregud. Litt lange hår. Ja. Sitter vi her. Og vi kommer opp i norsk. Vi klarer ikke å være det. Nå. Herregud. Ja, vi kommer opp i norsk. Jeg er egentlig ikke veldig glad for det. Men på en måte. Norsk munn. Skriftlig. Ja, jeg har litt mye mot læreren nå, så vi kommer ikke så godt overens. Nei, derfor. Men det er jo greit med norsk, da. Og så skal vi ha eksamen onsdag i vanlig norsk og bokmål. Og på torsdag nynorsk. Herregud. Ja. Det speilet irriterer meg helt. Vi kan sette større ord, da. Altså, dansk er dritrett. Pollenallergi. Inallergi. Follow meg på Instagram. Follow meg på Facebook. Kristina Stavner. Jeg har ikke tid. Hva heter det? Instagram? Du har ikke vært sånn ennå. Jeg er så kul her, ja. Hvor er min? Jeg vet ikke. Follow meg på Facebook. Nå skjedde det på Instagram. Ja, men jeg er glad vi ikke kommer opp på matte, altså. Ja, men vi har veldig mye fri. Vi har 2 dager fri, og så begynner vi sent, slutter tidlig, og jeg har ikke sykt og kult. Hvis jeg hadde kommet opp i matte, måtte jeg gjøre det hele tiden. Nå må vi ikke gjøre det på noe egentlig. Jeg er veldig glad for at vi kommer norsk. Er det noe dere har lyst til at vi skal blogge om? Så bare... Det var veldig mye fritid. Ja. Og hvis dere vil vite noe om oss, eller trenger å... Eller vil at vi skal blogge om noe, så spør dere. Og vi ser, når vi blogger har vi en del lesere. Når vi ikke blogger har vi også en del lesere. Ikke så mange. Men det er bra. Vi har ikke noe å snakke om nå. Vi vet ikke hva vi skal si. Vi bare lagde en random blogg-video-ting. Jeg kan gi dere tips. Aldri bruk høyklivsbukser hvis dere har piercing av verden. Det er drittungt. Det er ikke bra. Så, da tenkte vi at, ja, i dag skal vi synge. Klokka 6:30. Jeg skal ikke gjøre så mye. Det blir vel noen innlegg til. Jeg surfer selv, jeg skal spise bok med kylling og sånn, og nudler, tror jeg. Ja. Det er herlig. Livet er herlig for tiden, faktisk. Ja, så lenge vi kommer på matte. Og på 17. mai skal jeg til London. På morgenen. Har piercing vondt? Ja. Jeg har ikke piercing. Men det stør. Jeg vet ikke stramme. Ja. Hvor lenge er det jeg er ferdig med blogg-videoene? Ikke veldig lenge. Åh, så jævlig trett. Litt her. Så en bonde mine. Fikk du Kristina? Jeg også. Fikk du den alle Kristina? Jalla, jalla. Jalla, jalla, jalla. Hva betyr jalla, jalla? Så er jeg på beina, men jeg er så større, så jeg vet ikke. Hva betyr jalla, jalla? Kjøpte. Ja, men det heter heide. Det betyr kom. Jalla, jalla, jalla. Ikke kjøpte. Ja, men vi sier jo det der var jalla-skjerf og sånn. Men det var kom-skjerf.
Nei, jalla, betyr ikke det fake? Jeg vet ikke. Jalla, fake. Nei, jeg vet ikke. Jeg kan ikke tyrkisk. Nei, men nå har vi laget videoblogg i 5 minutter av det. Så jeg tror vi sier ha det, og så lager vi det inni etterpå.